Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skabninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt efter de monstre i skogen. For 3 dager siden prøvede en liten britisk kommandotropp at udføre et raid ved hjælp af en tekniker her. Angrebet lyktes ikke. De blev dræbt og vi fanget. Dem. Vi ved, at nogen er derude. Bare fortæl mig, hvem det er. Det finns utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du bør bekymre dig for, det finns ikke der ute. Du har ikke vært der så længe, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det producerer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler dig at snakke med mig. Om ikke, bliver du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du?